Takk skal du ha. Jeg har blitt bedt om å si noe generelt om vannplanter, eller planter i vann som det står, som bakgrunn for en innkartlegging. Men det kan jo brukes i andre typer kartlegginger også. Først så må vi ta en definisjon. Sånn tradisjonelt sett så har vi snakket om makrovegetasjon. Og det er de høyere plantene, altså de plantene som har sitt normale habitat i vann, og som har størst forekomst under medianvannstand. Det vil si de områdene som er vanndekket mer enn 50% av tida. Og det er jo det som vi også har i NIN. Og så deler vi denne makrovegetasjonen opp i helofyttvegetasjon og vannvegetasjon. Og helofyttvegetasjon, det er jo det som vi har kalt sumpplanter eller siplanter, det er disse høye semiakvatiske artene. Vannvegetasjon, de omfatter de ekte vannplantene. Akvatiske arter, eller hydrofytter. Når det gjelder helofytter i vann, i NIN, så snakker vi om makrohelofytter. Og grunnen til det var at det var et behov å skille på helofytter på land og i vann, for det er i utgangspunktet et ganske diffust begrep. Så definisjonen på en helofytt i NIN ferskvann, det er artene som vokser nedenfor medianvannstand, og som gjerne kan gå ut til 1,5 til 2, kanskje 3 meters dyp. Og de kalles da makrohelofytter, og det er sånn typisk sånn som sjøsivaks, elvesnelle, takrør, dunkjevle. Og de artene de danner ofte reinbestander. NIN terrestrisk er det altså da helofyttsoner over medianvannstand, og de inkluderer flere arter av planter. Og de finnes mer i våtmarkssystemet og langs kanten av vannforekomstene. Noen kan kanskje gå et stykke ut i vann, dette vet Harald bedre enn meg, men de har den største forekomsten på land. Ja. Så har vi vannplantene, det er de plantene som jeg har jobbet mest med. De deles da ofte inn i 5 grupper. Det er isoetidene, kortskuddsplantene, det vokser på bunnen som små rosetter. En typisk sånn kortskuddsplante er da Lobelia dotmanna, eller botnegras, som er øverst til venstre. Så har vi langskuddsplantene, elodeidaene. Det er da den største gruppa av vannplanter. De kan danne lange, altså de vokser på bunnen og vokser som regel helt under vann, og kan bli ganske lange, kan bli 2-3 meter lang. En typisk sånn art er vasspest, Elodea canadensis, oppe til høyre. Så har vi disse flytebladsplantene, nymfoidene, som har festet godt til bunnen, men har størstedelen av bladbiomassen som flyteblad. En typisk art er da den gule nøkkerosa, som Nufalutea. Og så har vi de lemnidene, frittflytende plantene, som flyter opp på vannoverflata, og tar all næringen si fra vann. Og de kan derfor bli ganske mye av i veldig næringsrike innsjøer, men i og med at de flyter fritt, så blåser de ofte inn i helofyttvegetasjon. Her er stor andemat, en sånn typisk art for lemnidene. I tillegg så inkluderer vi kransalgen, som jo er grønnalge, men som både ser ut og opptrer som en langskuddsplante. Og der er det 3 slekter i ferskvann.
Tolipella, Nitella og Cara. Så har du en til slekt som bare vokser i brakkvann. Og her er det et bilde av Cara subspinosa, som tidligere het Cara rudis, som er en art som du gjerne finner i disse kalksjøene på Hadeland. Så er det vannmosene som vi i Norge ikke har inkludert blant vannplantene. Og det er mer eller mindre tilfeldig, tenker jeg. Altså hva folk har jobbet med tidligere. Men det bør absolutt inkluderes, for de kan ha stor betydning i enkelte innsjøer, og også kanskje spesielt i elver. Og her er det en bladmose, altså elvemose, som kanskje er den viktigste slekta i ferskvann. Når det gjelder moser generelt, så vil jeg bare vise til Artsdatabanken og Christian Hassel og Torbjørn Høytomt, som har veldig flott oversikt over moser. Jeg håper de har inkludert vannmose også. Det er ikke noe klar definisjon på hva som er en vannmose i forhold til terrestrisk. Både vannvegetasjon og helofyttvegetasjon er jo viktige økologiske funksjoner i vann. Altså de skaper et habitat for fisk, særlig småfisk, bunndyr og fugl, det som gir mat og oppvekstområder og skjul. Og småkryp og småfisk kan skjule seg inn i vegetasjon og hindre, sånn at de ikke blir spist av større fisk. Og så er det næringsopptak. Vannplanter og helofytta tar opp fosfor og nitrogen, som jo kan hindre det at fosfor og nitrogen blir bundet i vegetasjon, kan redusere algebiomassen, eller hindre at du får store algebiomasse, og dermed så kan du klare å opprettholde et klart vann selv i veldig næringsrike innsjøer. Det gjelder spesielt i grunne næringsrike innsjøer, der du kan ha vannplanter over hele bunnen. Og som det ble sagt tidligere her, at helofyttvegetasjon er jo en veldig viktig buffer mellom for eksempel jordbruksområder og selve vannet. De tar opp næring, og de stopper også sedimenttilførsel. Så har du funksjonen som stabilisering av sedimentet. Det sedimentet akkumuleres i bestandene, og du kan hindre erosjon hvis du da har dekket med enten helofytta eller vannplanter. De tar opp CO2 gjennom fotosyntesen, og de bidrar til produksjon og karbonlagring i vannforekomstene. Og så har de stor betydning for hydrologisk regime, blant annet at de kan redusere vannstrømmen i elver. Vannplanter, den kartlegges i flere sammenhenger. Først og fremst i forbindelse med kartlegging i henhold til vannforskriften. Der er vannplanter en av de viktigste organismegrupper i innsjø for å vurdere økologisk tilstand. Så har vi NIN-kartlegging da selvfølgelig, hvor bestemmelse av naturtyper, være med å bestemme naturtyper. Så har vi vurdering av økologisk kvalitet i utvalgt natur, som Børre nevnte her, som Gaute Welle er leder for. Og så er det utvalgte naturtype kalksjøer. Den utvalgte naturtypen av kalksjøer er jo identifisert ved hjelp av visse arter av kransalge og karplanter. Og ved rødlistevurdering så er det veldig viktig å ha kunnskap om fordeling av vannplanter, både når det gjelder vurdering av arter og naturtyper. Og så er det selvfølgelig et viktig innspill til Artsdatabankens artskart.
Ja. Og i og med at det flere områder hvor man bruker kartlegging av vannplanter, så det veldig viktig med standardmetodikk. Det veldig viktig at man har følger en metodikk, både for å kunne sammenligne resultater fra ulike typer kartlegging, men selvfølgelig også for å få tak i de artene som vi skal se etter. Og i vannforskriften så målsetningen å få bortimot en fullstendig artsliste. Og det det også hvis du skal vurdere økologisk kvalitet. Det også viktig hvis du skal sjekke om rødlistearter fortsatt finnes der. Så dette en standardmetodikk som vi har brukt i mange år, og som den metodikken som står i klassifiseringsveilederen. Den står også i inventeringsveilederen for kalksjøer, og vel også nevnt i den metodehåndboka for NIN. Ja. Da det registreringstidspunktet. Man må registrere vannplanter på sensommeren, eller sensommeren, fra juli til midten av september, og det for å treffe det tidspunktet da biomassen sånn høvelig størst. Det mange vannplanter som ikke tidligere i sesongen. Går man ut i mai for eksempel, så det mange arter som ikke kommet frem, og går man ut i oktober, så det mange som har forsvunnet. Og så må man bruke båt, da. Det synes jeg viktig. Du kan komme frem til en innsjø, og går man ut og har på støvler eller vadere og ser at her det ikke noe vannplanter i det hele tatt, så tror man at det her nesten tomt. Og så kan man ta båten, og så kan man ro rundt, og så kan man da finne masse vannplanter i andre delen av innsjøen. Så det litt sånn patchy. Det kjempeviktig. Skal du ha en bortimot fullstendig artsliste og kunne gjøre disse vurderingene, så må man bruke båt. Unntaket dammer hvor du kan bade tvers over, eller du kan bruke kasterive og kaste. Så i tillegg til båt så det jo selvfølgelig vannkikkert, kasterive og rive, eventuelt undervannskamera. Og så må man, som jeg nevnte, så må man da besøke ulike områder, det vil si ulike habitater. Og det jo særlig viktig i litt større innsjøer, der du kan ha områder som det går på erosjonsforhold, det går på kanskje tilførsel av litt mer kalkrikt vann i en kalkfattig innsjø. Man må passe på at man dekker de ulike habitatene. Og så må man da dekke hele dybdesonen fra vannkanten og ut til nedre voksegrense. Som regel så snakker man da om det helt avhengig av lysforholdene i vannet, men som regel så snakker man om I hvert fall 4-5 meter dyp at man må ut. Og også dypere. Altså det noen arter som går dypere. Så i de store innsjøene hvor vi skal se på nedre voksegrense for stivt brasmegras, så kjører vi transekta med undervannskamera ned til 10 meter som en standard. Bare for å være sikker på at vi dekker. Og så skal man registrere alle artene i vannvegetasjon. Og der har vi en sånn standardliste som gitt i fotofloraen, som jeg kommer tilbake til senere. Og det gis vanligvis en mengdevurdering for hver art ved hjelp av en sånn semikvantitativ skala 1-5. Nedre dybdegrense for vegetasjonen bør også oppgis. Hvis det skjer noe i en innsjø, for eksempel at du får økt næringstilførsel og økt eutrofiering, så vil ofte den nedre voksegrensa trekke seg litt oppover. Så det kan være en sånn første tegn, kanskje, at det her skjer det noe med innsjøen. Ja, og så artskunnskap veldig viktig når man går ut og
og kartlegge vannvegetasjon. Og her det jo selvfølgelig norsk flora fra Reidarelven og Co, og så det en nordiske floraen Mosberg, som også veldig fin. I tillegg så har vi da Birna Rørslett og Anders Langangen og vi har laget en fotoflora for vannplanter, som jeg har vist 2 eksempler av første siden på noen faktaark. Det laget ett faktaark for hver art, og hvor vi har bilder som både viser bestand og nærbilder av artene, det beskrivelse av artene, det en omtale om forvekslingsarter, økologi, synonymer og viktige referanser. Foreløpig så foreligger denne floraen som PDF-file som kan lastes ned fra NIVAs hjemmeside. Og grunnen til at det ikke en PDF-fil, det for at det blir alt for stort. Det ikke mulig å samle alt. Så jeg håper jo det at vi i nær fremtid kan få mulighet til å lage bok ut av det. Det liksom drømmen. Men det tror jeg kan være et veldig viktig hjelpemiddel for de som skal gå ut og kartlegge vannplanter. Og så økologisk kunnskap veldig viktig. Altså, jeg bare sier noe om NIVAs database, for at det å samle dataene i en database og vedlikeholde den databasen, det gjør at du har et fantastisk grunnlag for å utvikle indekser, se på kunne analysere og vurdere hva som skjer når klimaendringer kommer, endring av ulike påvirkningsfaktorer, ja. Så det å ha en skikkelig database med korrekte artsdata og sammenlignbar metodikk kjempeviktig for å kunne analysere videre. Så NIVA har en vannplantedatabase hvor vi har lagt inn alle data som NIVA har undersøkt siden NIVA ble etablert i 1959 og frem til i dag. Vi har også lagt inn sånn kvalitetssikret litteraturdata fra så tidlig jeg fant, fra 1927. Med kvalitetssikret, så mener jeg at da de undersøkt med omtrent samme metodikk, feltmetodikk. Og da har vi nesten 1000 innsjø over hele landet med sammenlignbar metodikk. Vi har også koordinat, areal, høyde over havet, vannkjemi for de fleste ut av disse lokalitetene. Og hvis vi da kan vi analysere dataene langs ulike gradienter. Nordsjør, øst-vest, kalkrikdom, oligotrof, eutrof, og i og med at de også nå dataene inngår i flere europeiske prosjekter, så kan vi da få enda større analyser og skjønne litt mer om vannplanter og vannvegetasjon. Vi har også såkalte deldatabaser, hvor vi har en base for kalksjø, en sånn statusliste for kalksjø per 2022. Jeg har også samlet det som har funnet vannplantedata fra kroksjøer og flomdammer, som oppdatert per 2022. Og vi har også brakkvannsområder. Når det kartet der de grønne prikkene viser NIVA-data, og de røde viser litteraturdata. Så her noe av de analysene som vi kan gjøre med et stort datasett. Men først skal jeg vel bare si at totalt så det 154 arter av vannplanter i Norge per februar 2022. Det inklusive hybrider. Så det ikke så det bør være forholdsvis enkelt å lære seg vannplanter i forhold til landplanter. Ja. Her ser vi at den største gruppen da disse langskuddplantene, 74 elodida. Og så det totalt registrert 93 arter på Østlandet, men i Nord-Norge så det registrert 70.
70. Det ganske mye. Når du vet at klimaforholdene på Østlandet, og det der de fleste botanikere har vært, så det mange undersøkelser. Så, men i Nord-Norge så det jo, har det vært en økende interesse for registrering av vannplanter siden begynnelsen av 90-tallet. Og det jo gode, altså det jo, Nordland og Troms jo de største kalksjøfylkene, og du har mye gunstig lokalklima, så det ikke så rart at det så høyt artsantall der. Så innsjøareal og temperatur de viktigste faktorene for naturlig variasjon i artsantall. Det jo det vi ser i andre områder også. Altså når du har økende areal av en innsjø, gir selvfølgelig økt antall habitater og mulighet for mange arter å leve. I forhold til en liten dam som kanskje blir delvis tørka inn. 40% av vannplantene rødlista. Det mye. 85% av kransalgen. Og det en forverring fra forrige rødliste. Så det noe å ta med seg. Det en dårligere forhold. Så det artssammensetning. Og kalsiumgradienten, som bør snakke om, jo en av de viktigste faktorene for naturlig variasjon i artssammensetning. Her det delt inn arter i disse livsformgruppene. Isoetidene, det disse her kortskuddsartene til venstre. Og lobelia, litorella, isoetes lacustris, altså botnegras, kjønngras og brasmegrasartene, de finnes da stort sett godt under 10 milligram i de kalkfattige og svært kalkfattige innsjøene. Mens helt borte til høyre så det kransalgen. Og der det viktig å vite at det bare de kransalgen som tilhører Kara-slekta, som typisk for kalksjøer. Nitella-artene, sånn som den Nitella opaca som står helt øverst, den vanligere i kalkfattige områder. Og så har du de to midtre gruppen. De flytebladsplantene og flytere, de liksom, flere ut av de bryr seg ikke så mye. Og elodidene, der det noen som klart vanligst og helst vil opptre i de kalkfattige områdene, mens noen, for eksempel Potamogeton lucens, som heter Blankjønox, bare finnes i de kalkrike innsjøene. Så dette jo viktig bakgrunnskunnskap. Og etter det så har jeg laget den her, bare for å illustrere hvor man kan forvente å finne de ulike artene. Tallene representerer frekvensgruppe, så hvis det oppgitt 5 for en art, så betyr det at over 75% av innsjøene i den innsjøtypen har den arten. Og her det brukt innsjøtyper fra vannforskriften, men det akkurat de samme typene som brukes i NIN. Det vil si svært kalkfattige de under 1 milligram, kalkfattige mellom 1 og 4, moderat kalkrike fra 4 til 20, og kalkrike over 20 milligram. Og så det også delt på farge, som går på sånn milligram platina, og det over eller under 30. Nå husker jeg ikke om NIN hva de har, men det vel det samme. Ja. Så her ser man at de som har 5, de her brasmegrasartene, de vanligst i de kalkfattige innsjøene, og finnes stort sett ikke i de kalkrike. Og motsatt med kransalger. Og så det noen som vanlige over hele, og det typisk sånn som nøkkerosene for eksempel, vanlig i de fleste vannforekomstene. Ja, så det fosforgradienten.
jo også en veldig viktig gradient. Der det noen arter som har lavere næringskrav enn andre, og de finnes jo til venstre i dette diagrammet. Og så det noen som har høyere krav, eventuelt tolerant overfor eutrofiering. At de har kanskje noen mulighet, for eksempel flytere og flyteplassplanter, de kan komme unna de dårlige lysforholdene som også ofte følger med eutrofiering og algebiomasse. Så når de flyter på vannoverflata, så er de uavhengige av lys. Og så kan det være noen langskuddsplanter som vokser på en sånn måte at de kan for eksempel bustkjønaks, Stuckenia pectinata, som vokser, og så får du en sånn kanopi opp under overflata, sånn at den blir mer uavhengig av lyset. Ja, så det denne her brakkvannsdiskusjonen. Som jeg sa, så har vi en sånn deldatabase på brakkvann. Ferskvann jo definert som under 0,5 promille. Brakkvann 0,5 til 18 promille, og marint over 18. Det et ganske stort spenn, 0,5 til 18. Dette det vi har av data på vannplanter i brakkvann. Og de veldig heterogene. Noen de forholdsvis gode på vannplanter, men når det gjelder salinitet, så det stort sett et øyeblikksbilde. Og vi vet jo det at hvis du måler saliniteten i et område med tidevann, så vil den endre seg sånn, fra dag til dag og gjennom døgnet. Men uansett, så til tross for disse heterogene og mangelfulle dataene, så ser vi jo at det en variasjon både i artsantall og i artssammensetning langs salinitetsgradienten. Når du under 3-4, så det veldig mange arter, og der det mange som typiske ferskvannsarter, som også klarer å gå ut i det svake brakkvann. Og så får du en dropp, og så når du nærmer det 15 eller noe sånt, så det disse sostraartene. Så det noen kransalger da, som ja, skal vi se, jeg har jo en sånn der har du ikke det? Ja, der. Du ser den der, som jeg ikke husker navnet på, lamppappa. Det en kransalge, og Cara baltica og Sostra, og så har du ruppiartene. Så det Tolepella nidifica, som også en sånn brakkvannsart kransalge. Så dette trenger vi jo mer data på. Dette veldig sårbare områder, og veldig heterogene. Det stor forskjell på Drammensfjorden, og en liten pytt med brakkvann. så veldig heterogent. Ja, jeg tenkte bare jeg skulle si noe om, så vidt, innom vannforskriften. Vi har da, det går jo ut på å kartlegge og vurdere økologisk tilstand i vannforekomstene våre. Og da det utviklet en hel drøss med indekser. Blant annet 3 indekser for vannplanter. Det trofiindeksen, som skal si noe om påvirkning av eutrofiering. Forsuringsindeksen sier noe om påvirkning av forsuring, og så det vannstandsindeksen, som sier noe om påvirkning i reguleringsmagasin. Og alle de 3 indeksene bygd på samme måte, veldig enkelt, med at man ser på antall sensitive arter, minus antall tolerante arter, og del på totalt antall, og så ganger med 100. Det utarbeidet liste for hver påvirkningsfaktor, hvilke arter som sensitive, og hvilke arter som tolerante for trofi, for forsuring og for vannstandsreguleringer. En art kan være sensitiv mot en påvirkningsfaktor og tolerant mot en annen.
for eksempel stivt brasmegras, den sensitiv overfor eutrofiering, men den tolerant overfor forsuring. Så det viktig å bruke riktig liste. Denne indeksen særlig trofiindeksen som har vært brukt mye, veldig pålitelig og kan brukes også for de fleste innsjøer i Norge, og også flomdammer og kroksjøer. Vi litt forsiktige med innsjøer i fjellet, for de var ikke med i datagrunnlaget når vi utarbeidet indeksene. Og der det også veldig få arter, så du kan ikke bruke indeksene hvis det hvis det 3 arter eller mindre, for da blir det litt upålitelig. Ja, og dette jo en indeks som eventuelt kan brukes som en sånn tilstandsvariabel for å vurdere økologisk kvalitet i utvalgt natur. Ja, jeg vet ikke. Jeg lager bare et eksempel. Dette her et eksempel, og disse her tabellene finnes også i klassifiseringsveilederen. Og det sikkert mange av dere som har brukt den. Men først så må man, dette et eksempel fra Mardalsvatnet i Oslo. Først må man ha en vannprøve for å klassifisere innsjøen, og for å vite hvilken innsjøtype det. Så her var det 2,6 milligram kalsium og en farge på 20, og da endte vi opp med kalkfattig klar. Og så har vi en artsliste på 17 arter, og 14 av disse var sensitive og ingen tolerante, og da regner man ut etter formelen på forrige side, og så får man at TIC 82,4, og da blir det svært god tilstand. Ikke nødvendig å gjøre noe i den innsjøen. Og så det økologisk kvalitet for utvalgt natur, som jo som det arbeides med nå, og som det ikke ikke ferdigstilt noe system. Men her kan jo vannplanter brukes. For eksempel så kan man bruke de samme kriteriene som brukt i forbindelse med handlingsplan for kalksjø. Det vil si at man bruker en kombinasjon av truete vegetasjonstyper og rødlistarter, som vist i den der tabellen. Truete vegetasjonstyper basert på det arbeidet som Eli Fremstad og Asbjørn Moen gjorde i 2001. Og rødlistede jo fra de siste rødlistene. Og da kan man ut fra en sånn vurdering vurdere artsmangfold, hvor det havner på artsmangfold-aksen i det systemet da til høyre der. Og så kan man for eksempel bruke TIC, altså den trofiindeksen for vannplanter, for å finne ut av hvor den havner på tilstandsaksen. Andre foreslåtte variabler. Ja. Ja, han bare synes at det var for lenge. Yes. Ja, jeg kan vel bare fortsette. Ok. Ja. Andre tilstandsvariabler kan være arealendringer, vannkjemi, fremmedarter, infrastrukturindeks. Ja. Så tok jeg bare et eksempel på hvordan man kan vurdere økologisk kvalitet. Det Bergstjern i Gran kommune. Det en kalksjø
Og der det store bestander av både langskuddsvegetasjon og kransalgevegetasjon, og begge de vurdert som truete vegetasjonstyper. Og den har også flere rødlistearter. Det ser vi i den der tabellen øverst til høyre. Så da ut fra det, og ut fra den tabellen på forrige slide, så kommer vi ut med et stort artsmangfold, som vi kan sette inn på den artsmangfold-aksen. Og tilstand, den lite påvirket av arealendringer, og vannkjemien god, men TIC-indeksen dårlig. Og så har den moderat store bestander av vasspest. Så da kommer den frem til, da blir det dårlig tilstand. Og da, ved hjelp av det der skjemaet, så får den en kvalitetsklasse moderat. Eksempel. Ja, og så har jeg noen slides på vegetasjonstyper. Undervannsvegetasjon med kortskuddsplanter. Det deler man gjerne opp i to. Det ene disse ettårige plantene i flomsonen, såkalte pusleplanter, som vokser gjerne litt rundt vannkanten, og kanskje ikke ned til 1,5 meter en gang, men omtrent der. Og de igjen kan deles opp i kalkfattig og kalkrik pusleplantevegetasjon. Kalkfattig pusleplantevegetasjon består stort sett av disse evjesoleie og sylblad og nålesivaks. De finnes i hele landet. Og den kalkrike disse evjeblommartene og firling og evjebrodd, som jo helst i moderat kalkrike innsjø, eller i stille områder i store stilleflytende elver. Og de fleste ut av disse artene begrenset til Sør-Norge. Det i den kalkrike pusleplantevegetasjonen at det rødlista. De artene som finnes i den kalkfattige pusleplantevegetasjonen kan også inngå i kalkrike områder. Så øverst til høyre der så det altså en pusleplanteeng som en samling av de fleste artene. Så det vel kanskje evjesoleie som synes best. Gule blomster. Og så det den kortskuddsvegetasjonen med flereårige arter som gjerne går på litt dypere vann. Det altså mjukt og stivt brasmegras, og så det kjønngras og botnegras. Og stivt brasmegras kan gå ned til 7-8 meter i uregulerte, oligotrofe, klare innsjø. Men de danner vel ofte bestander ned til ikke mer enn 5-6 meter. Så det 7-8 meter en desidert maks. Det den vanligste undervannsarten i norske innsjø, tenker jeg. For den det vel de oligotrofe, kalkfattige innsjøene som vi har mest av. I hvert fall når du over en viss størrelse. Bare for å si det først. Utgangspunktet for disse vegetasjonstypene Eli Fremstads bok fra 1997. Vegetasjonstyper i Norge. Undervannsvegetasjon av langskuddsarter kan deles i 4. Denne krypsivvegetasjon i svært kalkfattige, ofte for sjura innsjø og sakteflytende elver, det som vises helt øverst. Det jo her har du i det området der, som jeg tror var Ottra, så har du altså undervannsvegetasjon av krypsyv, og så kommer den til overflata, og så danner den overflatematte, og så får du terrestriske arter oppå der igjen. Det ikke bestandig at det så ille. Ofte så den kanskje mer under vann, bare under vann. Så det langskuddsvegetasjon i kalkfattig innsjøelve. Det typisk vanlig tusenblad og klovasår. Den vokser ned til 2-3 meter, og vanlig over hele landet. Så har du denne langskuddsvegetasjonen i moderat kalkrike og kalkrike innsjø. Den veldig artsrik.
og den dominert av disse her bikarbonatbrukerne. Og det flere altså potamogetonarter, du har Stukenia som bustkjønnaks og trådkjønnaks, flere arter av tusenblad, du har den høstvasshår, Calitrica hermaphroditica, ja, den finnes i mer kalkrike områder i hele landet. Og så det denne langskuddsvegetasjonen i vannforekomster med svagt brakkvann, som vi vet litt lite om. Men det kan være i Polla, brakkvannsjøer, og hvor saliniteten kanskje mindre enn 4-5, eller kanskje mindre enn 6. Vi vet litt lite om det. Stivt havfrugras kanskje en ren brakkvannsart, og den funnet i områder opp til 6 promille, tror jeg, og ned til 3, 2, 3. Det litt usikkert det der med salinitetsmålinger. Andre arter som kan gå ut i brakkvann hjertekjønnaks, disse Stukenia-artene, Sanicellia, og alle hypodysartene, hesterumpe, også den vanlige. Ja. Den nederste bildet nøkkekjønnaks i en innsjø på Rognan i Nordland. Så det flyttebladsvegetasjon og frittflyttende planter. Du har en typisk type av flyttebladsvegetasjon som dominert av flotgras, Sparganium angustifolium, som gjerne på organisk substrat i stilleflytende selve og i innsjø. Gjerne oligotrofe og gjerne svært kalkfattige. Og den finnes også sammen med krypsiv. Og så har man den flyttebladsvegetasjonen som egentlig går både fra kalkfattige og til kalkrike innsjø, og fra oligotrofe og til eutrofe, altså næringsrike. Og det disse nøkkerosartene og potamogetonatans, de står gjerne, kan danne renbestander eller kan stå litt i blanding. Så finnes det selvfølgelig flere arter, men dette de typiske. Og så det denne vegetasjonen av frittflytende arter, som helst, i hvert fall de danner størst bestand eller forekomst i næringsrikt vann. Andemat en sånn typisk art. Og så det denne kransalgevegetasjonen, hvor jeg har delt den i 2. Kransalgevegetasjon av kararter, det de som finnes helst over 20 milligram. Det et par kararter som jo ikke rødlista, som kan gå ned til en 4 milligram kalsium. Men stort sett så finnes karartene over 20 milligram. Og så kan man dele disse opp igjen, for vi ser da at innsjøer som har bare så vidt over 20, altså 20-25 milligram kalsium, der det gjerne massebestander også av langskuddsvegetasjon. Og der kan du ha, de blant de mest artsrike innsjøene, i hvert fall mindre innsjøer vi har, sånn som Tennvatnet og Lavangsvatnet ved Evenes flyplass. De har altså 7-28 arter. Det høyt for å være små innsjøer. De vel, jeg vet ikke hvor store de under 1 i hvert fall, under 1 kvadratkilometer. Og så har du disse små oligotrofe kalksjøene, hvor gjerne med 30-40 milligram kalsium, og de dominert av kararter. Og det få karplanter der, det gjerne den her Stukenia filiformis, altså trådkjønnaks, så det vel det kanskje dårlig substrat for
de fleste karplanter, eller at de ikke tåler den her kalkutfellingen som du gjerne får. Så, og det er typisk sånne innsjøer på Hadeland. De er da klart mindre artsrik enn de med 20-25 milligram kalsium. Og så har du denne kransalgevegetasjonen av mattglatt krans som en Intella opaca, og den er veldig vanlig. Den finner i reinbestander sånn såte på litt dypere vann, både i innsjøer og i store, sakteflytende elver. Innsjøer så kan den gå ned til 6, 8, 10 meter. Ja, så er det vannmåse, som jeg har prøvd med på en inndeling, uten at jeg egentlig vet nok om det. Bladmosene er jo de mosene som kan danne såta bestander som kanskje har størst betydning for andre organismegrupper. Sånn som vi ser denne elvemosevegetasjonen her, som jo selvfølgelig er et veldig fint gjemmested og oppvekststed for småkryp og småfisk. Så da har jeg prøvd med et forslag, altså elvemosevegetasjon i kalkfattige store elver, dominert av Fontinalis. Og så kanskje dele det opp etter kalkrikdom. Vi ser at det er andre typer i kalkrike innsjø enn det i kalkfattige innsjø. Torvmosevegetasjon i svært kalkfattige områder. Vi ser at torvmose står gjerne sammen med krypsyv enkelte plasser. Eller flyter litt. Og så er det levermosa selvfølgelig som er også viktig, men kanskje mest i hurtigstrømmende elver. Det hadde vært fint hvis noen hadde jobbet litt videre med det her, og sjekket typene i felt, og supplert og endret, kanskje samlet inn litt mer data, så vi skjønte litt mer om hvor mosene finnes hen. Det er i hvert fall viktig. Det kan være sånn som enkelte elver, for eksempel Suldalslågen, der tror jeg ikke er den eneste karplante igjen, men bare moser, så vidt jeg husker. Kanskje et par karplanter som ikke gjør så mye av seg. Ja, så disse her makrohelofyttene. Det er ikke så stor forskjell på kalkfattige og kalkrike. De er litt mer uavhengige av vannet. De står jo gjerne i kanten av innsjøen. Så her har vi skilt på hvilken art som danner bestand. Og det er disse vegetasjon med lite næringskrevende arter. Det som vi ser, det er jo gjerne flaskestar og sendegras. Kanskje, ja, i hvert fall de to typene. Så er det elvesnelle. Og de to første da vanlig over hele landet. Så er det vegetasjon med takrør, som jo går ganske langt nord, men ikke helt nord. Og det samme gjelder sjøsivaks. Og så er det den der vegetasjonen med storvokste starrarter i kalkrike områder. Den var med, og den er også vurdert, kalkrik helofyttsump er vurdert som en rødlistet type i limnisk. Men nå når vi har delt opp helofyttsumpen i over- og under medianvannstand, så går den kanskje ut fra den limniske, for dette gjelder disse dronningstar og dette kan jeg ikke. Altså disse, så jeg tror kanskje ikke at de går noe særlig ut i vannet. Så det må vi vurdere, det må sjekkes og se. Vi må passe på at den typen, det er en ganske sjelden type, finnes vel stort sett bare på Østlandet, rundt Kalksjø. Ja. Så vi må bare passe på at den ikke blir borte, at den enten inngår i terrestrisk sump eller i limnisk sump. Så er det denne helofyttvegetasjonen som det ser ut som først og fremst står i næringsrike områder. Da tenker jeg på disse dunkjevlartene. Det kan være, ja, indre del kan være, kan du ha selsnepe, kan være andre arter.
Og så det en helofyttvegetasjon med bukkeblad og myrhatt, som jo gjerne en sånn ja, mer sånn hva sier dere som botanikere? Mer i myrkanten. Men den kan gå et godt stykke ut flyte et godt stykke ut i vannet. Og så har du også disse her mannasøtgras og krypkvein og vassreverumpe, som også litt sånn diffus om vi skal inkludere det blant helofyttvegetasjon eller ikke. Dette her også en sånn, på samme måte som brakkvann, så også sånn den her helofyttsumpen en sånn stemoderlig behandlet, kan man kanskje si. Så det ingen som har tatt ordentlig tak i den. Ja, det var det.